Ny teknologi gir mange av oss store gleder i hverdagen, men den skaper også store nye utfordringer, blant annet fordi den skaper nye arenaer for kriminalitet. Den skaper andre og mer moderne utfordringer for politiet som skal etterforske kriminaliteten. Og den store mengden av data og kommunikasjon skaper personvernsutfordringer når vi samler det. Jeg har lyst til å si at det er en ting som gleder meg i salen i dag, mer enn noe annet. Og det er at vi har fått noen som nå kaller seg Personvernalliansen. For vi har lett etter alliansepartnere i flere år i denne salen for å bedre personvernet på mange områder. Der gleder jeg meg hvis det er sånn at nå personvern er viktige stikkord i behandlingen av mange andre saker, for da har vi kanskje flere alliansepartnere å spille på fremover. Vårt utgangspunkt i denne saken har vært forsøket på å veie behovet for å gi politiet virkemidler som gjør at de kan etterforske grov kriminalitet, at overgripere kan stoppes ved at de etterforskes og finnes, ved at ofre kan oppleve at sakene deres blir behandlet, mot det faktum at når du samler så mye data som ligger inne her, så utfordrer det mye av personvernsproblematikken som gjennomgås ved alle ulike typer direktiver. Derfor er det sånn at Høyre har ikke med utgangspunktet sagt ja til datalagringsdirektivet slik som EU foreslo det. Vårt utgangspunkt var å diskutere hvilke balanser trenger vi mellom personvernssikringen og det vi tillater å lagre for å se om vi kunne finne en løsning på de to spørsmålene. Det mener vi at vi har funnet. Derfor var det sånn at vi kunne gå og snakke med de 5 som i dag sier nei til dette, og si at ja, vi var villige til å forhandle under datalagringsdirektivets direktiv med de, hvis vi ikke fant frem til en løsning innenfor det som var med Arbeiderpartiet, som var tilfredsstillende for oss. Og det er ikke sånn at vi brøt forhandlingene. Nei, det var faktisk sånn at vi fikk beskjed om at man ikke kunne forhandle 2 veier. Det har respektert vi det, og holdt åpent at vi kunne komme tilbake hvis vi ikke klarte å finne denne balansen med Arbeiderpartiet i de forhandlingene vi hadde. Derfor er det altså ikke utgangspunktet for Høyre at vi skal nå direktivet til EU, men utgangspunktet er å være sikker på at vi har godt nok rammeverk rundt behandlingen av disse dataene til at vi kan tillate at de lagres. Og noen viktige utfordringer er det. Vi vet for eksempel at snoking er et problem. Snoking i den formen av at i nesten alle registre vi har hatt og har, så er det slik at uvedkommende ansatte leter i og finner opplysninger. Det har vi årlig med mennesker som sies opp i helsevesenet fordi de har snoket i feil opplysninger. Derfor har det vært viktig for oss å lage en så sikker og god ramme rundt dette, og det mener vi at ved de tekniske tingene vi har gjort, knyttet til hvordan lagringen skal være, det å gi Datatilsynet kryptering, så har vi sikret det at det ikke er muligheter for å snoke. I tillegg så har vi altså opplevd å få gjennomslag for et viktig prinsipp som vi ikke har fått gjennomslag før, når vi har behandlet de enkelte registrene her i Stortinget. Nemlig prinsippet om at i personvernsammenheng så skal vi ha plikt til å logge hvem som er inne i registeret, og vi skal ha rett til innsyn i loggen om egne data. Det er et stort gjennomslag for oss, for vi har forsøkt å få til det i helseregistrene, og fått nei fra dagens regjering. Alle partiene, også de som er i Personvernalliansen, har sagt nei til dette. Men nå skal vi altså ha et system, både for Nav og for helseregistrene, som gjør det mulig for deg å være den viktigste kontrolløren for hvordan dine data behandles. En sak vi har slåss for lenge, og som vi opplever å få gjennomslag for nå. Derfor mener vi at vi har fått til et bedret personvern gjennom de løsningene vi har fått til her. Og så mener jeg at det er relevant å si at også kriminalitetsbekjempelse er personvern. Og det er ikke bare meg som sier det. Det er jo konsekvensen av den eneste europeiske menneskerettighetsdomstolsdommen som er fattet, nemlig den som er fattet mot Finland. Den dreier seg om en gutt sin rett til å få vite og få ut lagret opplysninger som berører hans personvern, og hvem som står bak det. Det er faktisk sånn at det er mange som hevder at det bare er personvern, det å passe på de opplysningene som er eller ikke lagrene, men det er også retten til den enkelte til å sørge for at folk blir dømt for
å kunne få fjernet opplysninger som en del av dette, og det en viktig del av det vi kan få til nå. Det blir replikkordskifte. Første replikant Kari Næss Voldseth. Deretter Bård Vegar Solhjell. Voldseth. President, utvidet omfang av gamle og nye former for registrering kan representere en fare for personvern og ytringsfrihet, sier Høyre i sitt prinsipprogram. Noe Fremskrittspartiet jo støtter fullt og helt. Og derfor så forstår jeg ikke hvorfor ikke Høyre kunne vente. Så jeg vil gjerne høre representanten Solberg si, eller forklare oss hvorfor dette hastverket, når også Høyre vet at det foregår en evaluering. Og særlig fordi at en evaluering vil kanskje komme til å endre direktivet. Kanskje vil strafferammen bli satt ned, hva vet vi? Så kan representanten Solberg forklare meg hvorfor dette hastverket? Solberg. President, Høyres prinsipprogram er veldig bra. Flere burde lese det. Jeg var også leder av den komiteen som laget det, som jeg kjenner det ganske godt. Og vi har nettopp ivaretatt personvernet gjennom de forslagene vi har fått til i samarbeid med Arbeiderpartiet her, fordi vi har sikret disse dataene mye bedre. Vi har sørget for at innsynet blir mindre, og vi har sørget for at det skal en domstolsbehandling til for at politiet kan se på det. Derfor mener jeg at vi har oppfylt vårt prinsipprogram og de diskusjonene vi hadde forut for det prinsipprogrammet gjennom å ta på alvor personvernsutfordringene knyttet til dette. Så vårt utgangspunkt er hva slags nasjonalt regelverk mener vi trenger? Ikke da EUs datalagringsdirektiv. Og da har vi altså endt opp med den summen av krav som vi stilte for å gå inn i forhandlinger, enten med de 5 som var som ikke nå går inn for det, og Arbeiderpartiet. Og da er det faktisk også uavhengig av EUs evaluering. Vi har en åpenhet for at vi kan endre på ting etter at EUs evaluering og revidering er ferdig, men det tar tid. Neste replikant, Bård Vegar Solhjell. Deretter Trine Skei Grande. Solhjell. President, det er jo ikke copyright på begreper, men siden George Orwell har vært nevnt før her i dag, la oss prøve å begrense mengden nytale, vil jeg foreslå. At SV kan kalle seg et oljeparti fordi vi er særlig opptatt av oljepolitikk. Man kan si at personvern er samme som kriminalitetsbekjempelse, fordi man verner personer med kriminalitet. Det neste kan kanskje være brannvern er jo personvern, fordi man verner personer mot brann, og så videre. Jeg tror kanskje Høyre bare ville stå seg på å si at de nedprioriterte det hensynet her. Og hvis de har lett etter den personvernalliansen så veldig lenge, og så når den endelig er her, så vil jeg jo ikke være med på den. Da kan jo ikke den drifta sitte så utrolig høyt oppe i kroppen, i hvert fall. President, mitt spørsmål til Erna Solberg er ganske enkelt. Man kunne tenkt seg at man søkte etter mer kunnskap og benyttet seg av sjansen til å la partidemokratiet virke for Høyre sin del ved en ganske kort utsettelse. Den kunne sørget for begge deler. Hva er det Høyre frykter ved en utsettelse av vedtaket i dag? Solberg. President, Høyre frykter ingenting ved en utsettelse, men Høyre har tatt et standpunkt. Høyre var det eneste partiet som ikke hadde et standpunkt før saken kom til Stortinget. Høyre var det eneste partiet som ikke hadde bestemt seg før vi hadde sett hva regjeringen foreslo. Høyre var det eneste partiet som systematisk har jobbet med hvordan kan vi sørge for at personvernet blir bedre med det forslaget som kommer. Som har systematisk gått igjennom hva trenger vi av nasjonal lovgivning for å sikre det, og Høyre har altså trukket en konklusjon. Mens vi er da det eneste partiet som ikke hadde trukket en konklusjon før noen som helst implementeringsforslag fra regjeringen var på bordet. Det har alle de andre partiene gjort her. Vi har gjort den prosessen jeg tror flere skulle gjort. Og vi var altså klar til å fatte en beslutning knyttet til dette. En beslutning som jeg mener veier personvern og kriminalitetsforebygging stort. Og så er det altså ikke bare jeg som mener at det å bekjempe kriminalitet også har en personvernside ved seg. For eksempel det å kunne få tilgang til, å kunne få sanert og ødelagt data som ligger om en, eller å kunne få ofrenes beskyttelse og dømfellelse av overgripere. Neste replikant, Trine Skei Grande. Skei Grande. Ja, president, sammen med Solhjell så er nok jeg fascinert over den orwellske nytale, og det er vel ikke siden Orwell skrev boka si at man har opplevd en sånn nytale der plutselig det å lagre personopplysninger til folk blir personvern.
Og jeg jo, helt oppriktig, virkelig fra mitt innerste hjerte, lei meg for at Høyre her går bort fra den klassiske liberale posisjonen og fra det klassiske liberale posisjonen og borgerlige posisjonen at man skal beskytte enkeltindividet, og at det faktisk et poeng i seg selv. Men i stedet velger da Høyre å gå inn i overvåkingsalliansen sammen med partisekretærer fra Arbeiderpartiet, og det har de jo god tradisjon for at de har peiling på det de snakker om på dette feltet. Det visste de jo også fra talerstolen i dag. Men spørsmålet mitt når man har inngått en avtale med Arbeiderpartiet, hvor mange brudd på den avtalen med at ting ikke teknisk gjennomførbart, ting ikke økonomisk gjennomførbart, ting ikke mulig å få til framdrift på, hvor mye av de bruddene skal til for at Høyre skal backe og snu? Solberg. Jeg mener at de som virkelig forsøker å skremme folk, det de som kontinuerlig forsøker å kalle passiv lagring av data som skal domstolsbehandlet, som overvåkning, som DDR-tilstander eller andre ting. Det ikke det. Dette data som ikke vil være tilgjengelig for noen andre før det har foregått en kriminell handling, som altså en domstol åpner disse dataene for. Derfor mener jeg at vi har fått til det gode rammeverket som skal til for å sikre dette av personvernhensyn. Så vet jeg at vi og Venstre uenige om noen ting. For eksempel at de gjennomslagene vi nå har fått prinsipper som Venstre har stemt imot i salen her tidligere. Retten til logging, plikten til logging og retten til innsyn i logg et personvernkrav som Venstre aldri har stilt seg bak. Det synes jeg alltid har vært trist, for jeg tror at hver enkelt av oss den beste garantisten for å passe på at ingen snoker i dataene våre, og det har Venstre ikke villet gi.